Harald. God dagen, Espen. Veldig hyggelig. Espen er da trener i stup og har vært nordisk mester. Mm. Og nå er jeg veldig spent på hva du skal lære meg. Da skal du opp og stå på hendene. Ja. Falle forover og gjøre altså en salto og lande ned på hodet. En salto og ende i stup. Mm. Det hører skikkelig vrint ut. Mm. Ok, ja, men da gjør vi det. Da får vi her på en meteren, så vi prøver å ta en salto bare. Og se hvordan det ser ut når du gjør det. Jeg synes det svei litt fra den høyden der. Ta en sats der, med litt mer fart i, så kommer du. Ja, det må du bare tåle egentlig når du driver med stupen. Det er bare sånn det er. Du blir herda litt etter hvert, da. Hele ryggen min svir, og så hører jeg ingenting på det øret, da. Kom igjen, da! Jeg tar det først og setter hendene dine helt ytterst på kanten. Ok, opp. Sånn. Og så er det bare å falle rolig uti. Satan!